President, nedsatt funksjonsevne er ikke det samme som manglende arbeidsevne. Og vårt krystallklare mål må være at alle de som kan og vil, får jobb. La flere ta del i fellesskapet, bidra i verdiskapingen og oppleve arbeidsglede. På Høyres vakt så satt vi inn mange konkrete tiltak. Blant de 3000 flere varig tilrettelagte jobber, slik at vi nå gir arbeid til 12 000. Det er historisk mange, men det er ikke nok. Fortsatt står 2 av 3 med lettere utviklingshemning utenfor og banker på. Tiltak må til. President, for det første så trenger vi flere varig tilrettelagte jobber. Derfor foreslo Høyre en varig forpliktende opptrappingsplan med minst 1500 nye jobber. Det stemmer dessverre Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV ned, men vi gir oss ikke, og vi kommer til å fortsette å kjempe for flere plasser i de årlige budsjettene. Heldigvis, president, så fikk vi likevel gjennomslag for at regjeringen allerede i høst skal legge frem en utredning om behovet nå og fremover. Det vil gi oss et godt faktagrunnlag for en forutsigbar opptrapping i året som kommer. President, i tillegg til flere varige jobber, så må vi gi bedre oppfølging. Mange arbeidsgivere gir ikke folk sjansen fordi de er usikre på om de har ressurser og kompetanse til å gi god nok oppfølging. Og sånn kan vi ikke ha det. Da må vi tenke nytt. Og Helt Med-modellen, president, det er et eksempel på en sånn nytenking. Der får den ansatte tettere og varig oppfølging fra jobbspesialister. Arbeidsgiveren får bedre støtte, slik at terskelen for å si ja senkes, og den ansatte blir tryggere og klarer å bli stående i jobb over tid. President, jeg er veldig glad over at vi nå skal få bedre modeller for oppfølging av de som vil prøve seg i det ordinære arbeidslivet, der også andre aktører enn NAV skal få bidra. Og jeg vil bare takke for alle som har bidratt. Enten det er til Emily, Adam og Johannes og de helt med som har inspirert oss, eller de partier i salen her som er med å stemme for eller gi støttende bemerkninger. Det er en stor dag for mange med nedsatt funksjonsevne når vi nå tar et stort skritt for å få flere jobb. President, med det tar jeg opp de forslagene Høyre er en del av. Takk.